Hei, mitt navn Arild Hasseth. Jeg jobber som seniorforsker hos SINTEF Energi, og jeg skal snakke om miljørestriksjoner i produksjonsplanleggingen, som er et arbeid som er utført innenfor forskningssenteret Hydrocen. I Hydrocen så har vi innenfor en arbeidspakke som heter Marked og tjenester, jobber med miljørestriksjoner i det som kalles for prosjekt 3-4. Jeg har vært prosjektleder for det prosjektet. Mer informasjon om Hydrocen og arbeidspakken og prosjektet, samt dokumentasjon knyttet til leveranser, finnes på nettsiden til Hydrocen. Miljørestriksjoner i produksjonsplanleggingen er begrensninger på drift og operering av vannkraftsystemet som produsenten må forholde seg til for å ivareta miljøet i vassdraget. Det finnes et rikt utvalg av den type restriksjoner som vist i figuren her. Vi skal snakke om to spesielle restriksjoner som har vært adressert i forskningen vår i Hydrocen, nemlig begrenset endring på vannføring, såkalt flow ramping, som vist i figuren, og en spesiell type magasinrestriksjoner som kalles for myke magasinrestriksjoner. Før vi gyver løs på de restriksjonene, så har jeg lyst til å si noen ord om produksjonsplanlegging og kan vi legge i begrepet produksjonsplanlegging. Se for oss et vannkraftsystem her i midten av figuren, som består av magasiner og stasjoner, bundet sammen av vannveier, som blir driftet av en operatør eller en produsent, og leverer kraft til et kraftmarked. Vi antar at produsenten er pristaker i dette markedet, det vil si at den ikke kan påvirke markedsprisen, og en vil typisk forsøke å maksimere den forventede fortjenesten av å drifte systemet sitt over tid, og samtidig møte de fysiske og regulatoriske restriksjonene som gjelder for systemet. Og det her miljørestriksjonene kommer inn da. Det at den maksimerer fortjenester betyr at den typisk da vil forsøke å produsere masse når prisen er høy, og holde igjen vann når prisen er lav. Og så må man også huske på at det her driften og driftsstrategien vurderes over en lang tidsperiode, sånn at det er flere usikkerheter involvert. Man ser typisk flere år frem i tid. Så usikkerhet knyttet til tilsig til systemet og magasinene, og til prisutviklingen i markedet, er viktig å ta høyde for. I produksjonsplanleggen så setter man da opp et optimeringsproblem som søker å løse det her problemet, formulerer det matematisk, implementerer det i et dataprogram. På SINTEF har vi et dataprogram som heter Prodisk som gjør det. Det er utviklet over lang tid og blir forvaltet, utviklet og forsket på av SINTEF i aktiv bruk av svært mange produsenter i det nordiske kraftmarkedet, og baserer seg på metoden som heter stokastisk dualdynamisk programmering. Og den er sånn da at den tar hensyn til usikkerhet i tilsig og i markedspris, bryter ned optimeringsproblemet i mindre biter, såkalt linær programmeringsproblem eller LP-problem, og løser de da og koordinerer løsningen. Og da kan en få ut vannverdier som en bruker videre i den mer kortsiktige operasjonelle driften av vannkraftsystemet, samt prognoser for produksjon, inntekt, og en bruker også dette programmet til likeholds- og investeringsplanlegging. Den første restriksjonen vi skal snakke om er begrenset endring av vannføring, og det er typisk i elv da, og omtalt her som flow ramping i figuren. En har den type restriksjon for å unngå miljøskade, for eksempel strand og laks i elvene, for å øke sikkerheten langs elva for mennesker og dyr som ferdes i miljøet, og for å ha stabiliserende islegging av elvestrektene. Hvis jeg går tilbake til produksjonsplanleggingen og en produsent da, som er stilt overfor en prisutvikling som vist her i løpet av en viss periode, et døgn i dette tilfellet, med 4 timers oppløsning per blokk. Det kan være finere, det kan være ned til time i Prodisk, at den kan gi input data og prisdata på times basis, men ikke noe finere enn det.
Her har man valgt 4 timer, og det er på grunn av, ofte på grunn av regnetid, at man har såpass grov tidsoppløsning som 4 timers oppløsning. Så får man da inn den prisprofil i modellen, og produsenten vil da forsøke å tilpasse seg prisprofil, som vist i figuren i rødt her, med en driftsansvaring Q da, i kubikk i sekunde, som er høy når prisen er høy, og som er lav når prisen er lav. Ja, så er diskusjonen her da, det er en del skarpe overganger i vannføring, for eksempel i timeskiftet rundt time 8 og rundt time 16, hvor det går skarpt ned, og i time 8 hvor det går skarpt opp. Kan miljøet tillate det? Ja, hvis ikke, så bør en legge inn såkalt ramping-restriksjoner da, og på sin klassiske form så ser de så her ut, og de vil da begrense opprampingen i time 8, fra den stipla linja til den helt rykkende, og tilsvarende nedrampingen i time 16, så altså en får litt roligere nedramping også i modell. Hva er problemet med det her? Jo, det gis inn til en sånn rampingrestriksjon, en rampinggradient, som er vannføringsendring per tid. Og en modell må hele tiden følge gjennom sine beslutninger, og beslutningene blir gjort per 4 timers blokk, så man følger den gradienten. Og jo grovere tidsoppløsning, jo enklere blir det å følge gradienten, fordi at det har en mer tid til å følge gradienten til neste beslutning. Så i dette tilfellet så kan det godt være at man klarer å følge den gradienten, fordi at det er 4 timers oppløsning og ikke finere. Og da får du, da biter ikke den restriksjonen noe særlig. Du får det samme driftsmønsteret, og dermed så overestimerer du fleksibiliteten til å tilpasse driftsanføringen til pris i systemet. Vi har utviklet en metode for å forbedre denne modelleringen av rampingrestriksjoner i ProDrisk, som kan illustreres så her. Tenk deg igjen at du har en pris i en tidsperiode T, det vil si at T er fra time 8 til 12, og du ønsker å finne en vannføring i den tidsperioden T da, som er QT, og så kommer du fra en lavere pris, pris T-1, og en lavere vannføring QT-1, og så kjører du selvfølgelig opp vannføringen mot den høyere prisen, som nesten alltid skjer i modellen. Så, hvis du da skal følge en gradient da, delta Q, som gitt av den stipla brune linja, så må en starte litt før. En kan ikke ta all rampen i timeskiftet 8. En må starte litt før og kjøre rolig opp. Og det innebærer at du må produsere et ekstra volym, som er merket som A i figuren denne, i forkant av timeskiftet. Og tilsvarende så må du ta bort det volymet i etter time 8, fordi at du er fortsatt i innfasing mot den tappingen som du ønsker i time 8 til 12. Og det volumet som da må flyttes mot lavere pris i T-1, det kan beregnes som i formel som gitt til høyre der. Og det volumet, når man flytter det da, fra en pris til en annen mot en lavere pris, så innebærer det kan man se på det som en kostnad for systemet. En transisjonskostnad, kaller man det. Som da blir energiekvivalent gange prisdifferansen gange volumet som man beregner, altså hva den har. Denne kostnaden legges til i objektivfunksjonen, eller målfunksjonen til linærprogrammeringsproblemet i ProDrisk. Og så er den ikke linær, den er kvadratisk, men med linariserende, og får da en ganske effektiv behandling og beregningsteknisk rask behandling av det transisjonskostnadsleddet. Det har vi implementert i ProDrisk og testet på et sett med systemet. Vi ser at det biter godt, får en betydelig reduksjon i ramping i vannføring dersom du legger inn den type restriksjon på de fleste system. Litt økning i regnetid, men vi ser at det er en ganske effektiv måte å håndtere rampingrestriksjoner på, kontra det å gå mot finere tidsoppløsning som medfører betydelig økt regnetid. Så er det her masse mindre økninger i regnetid.
Metoden er dokumentert i artikkel og dokumentasjon som er linket på hjemmesiden til, til Heidosen. Neste restriksjon vi ser på er såkalt myke magasinrestriksjoner. Vi har snakket om magasin og ikke elv. Ofte omtalt som tilstandsavhengig tappekapasitet eller stoppstasjon-type restriksjoner. Og hovedformålet med den type restriksjon er også å sikre rekreasjonsformål i sommersesongene. Vist her med en kano da, som er på magasinet, men det er også flere typer rekreasjonsformål som er styrende for den type restriksjon. Ligger inne i mange typer konsesjoner som er gitt for norske vannkraftsystem, og i veldig mange forskjellige varianter. Så den er relativt krevende å få til, og har forskjellig betydning for de forskjellige systemene. Den myke magasinrestriksjonen, hvis man tenker seg da et magasin som vist her i figuren, med en, et vannspeil som er vist her. Og så har du en magasingrense som er vist med en rød stiplet linje her da. Og så lenge du ligger under med vannspeilet ditt, under magasingrensa, så tenker vi oss en switch som er koblet til stasjonen, og da er stasjonen koblet ut. Når du ligger under, så kan du ikke produsere. Med en gang magasinet kommer over magasingrensa, så kobles switchen inn, og du kan produsere på stasjonen. Restriksjonsperioden for en sånn type restriksjon, jeg sa det var typisk i sommersesongen, den kan settes statisk, en gitt uke, fra en gitt uke til en gitt uke, for eksempel, eller dynamisk, for eksempel avhengig av tilsig da, som en observerer da, i løpet av sesongen. Utfordringen med restriksjonen er at den medfører en betydelig diskontinuitet. Og Prodisk er ikke noe glad i det, fordi at det er en linær programmeringsmodell, og må ha linære sammenhenger beskrevet i modellen. Her, når jeg satt på variabler på systemet, så her har vi da en magasinvolum V og en tapping Q som går gjennom stasjonen. Switchen er den samme, den styres av en binær variabel, eller en indikator. Hvis gamma da er 1, så er stasjonen koblet inn. Hvis gamma er 0, så er stasjonen koblet ut. Og så har vi en magasingrense som er store ved her da. Hvis gamma er like 1 og stasjonen er koblet inn, så kan Q være opp mot øvre grense som er tappekapasiteten. Det er helt fint, men det krever også at volumet er større eller lik magasingrenser som er gitt her oppe. Hvis gamma er like 0, så er stasjonen koblet ut. Q er like 0, og V kan være fra 0 oppover til sin fysiske maksimale grense. Tilnærmingen i Prodisk, som er veldig naturlig å gjøre, da, er også å linearisere og si at gamma er ikke en binær variabel lenger, det er en kontinuerlig variabel mellom 0 og 1. Og da får jeg en sånn relaksasjon, som jeg kaller av den stegfunksjonen som er vist i blått her, som var den opprinnelige beskrivelsen, så får jeg en tilnærming her da, som vist med den stiplet linja. Det som viser seg er at den tilnærmingen ofte er for sløv, den blir ikke tett nok på den opprinnelige stegfunksjonen, og dermed så får den ikke representert det restriksjonen egentlig skal ha da, representere. Så, vi utvikler da en metode som gjør at den finner en kunstig nedre grense for magasinet, som en starter lineariseringen fra, og dermed får en tettere tilnærming til den originale stegfunksjonen. Og så er utfordringen da å finne den nedre grensen, og det krever litt innsikt i SDDP, som Prodisk er basert på, og den stokastiske modellen. Men jeg må sørge for at modellen alltid klarer å møte den nedre grensen. Den kan være tidsavhengig, men modellen må alltid klare å løse den. Så vi valgte da å basere den på en minimum akkumulert tilsig i restriksjonsperioden. Det var det tetteste og beste startpunktet for linearisering som jeg kunne komme til.
Det her ble implementert i en produktprototype, da som er i stand til å håndtere myke magasinrestriksjoner på en bedre måte enn det produsk operativt er i dag. Testing utført på mange forskjellige systemer, med varierende hell, vil jeg si. Noen plasser så fungerer det greit, andre plasser så fungerer det ikke så godt. Så det er helt klart rom for mer testing og mer tuning av den funksjonaliteten. Den skal være klar over at den type restriksjon som vist i figuren her til høyre, kan ha betydelig påvirkning på vannverdier, særlig i spesielle deler av sesongen og for spesielle system. Så det her kan være viktig for en god del systemer. Dokumentert her gjennom en doktorgrad og i en artikkel, og det finnes også mer dokumentasjon rundt det her arbeidet som er gjort i arbeidspakke 3-4. Som det, så vil jeg si takk for meg. Takk for oppmerksomheten.